Hei alle sammen, det var Oddleif 65 her. Jeg tenkte jeg skulle vise dere hvordan en setter opp på varsling på nye cacher. Sånn så at den blant annet kan være på FDF-jakt. Det dere må først gjøre er å være premiummedlem. Er dere ikke det, så får dere ikke satt opp en varsling. Så meld dere inn. Når dere har gjort det, så går dere inn på siden deres. Så går dere litt nedover. På høyre side så ser dere at det står premiumfunksjoner. Her trykker vi på konfigurere direkte varsling. Går vi til opprette en ny varsel. Kan dere skrive navn på den om dere vil. Jeg lar det stå som det står. Og så velger dere type. Her må dere jo gå inn og lage en ny varsel for hver og en. Det hadde jo selvfølgelig vært enklere om jeg kunne krysse av flere på en gang. Men sånn er det ikke. Så her lager jeg da en for en Verigo cache. Og markerer publish listing. Som vil si at når den dukker opp en ny en av den, så vil du poppe opp en melding om det. Så skriver dere inn koordinatene på hjemmeplassen deres, eller hvor det nå måtte være. Og det er da midtpunktet for avstanden. Skriver dere jo hvor langt ut dere vil reise da. Det blir jo i radius, selvfølgelig, fra hjemmeplassen deres. Tar i 30 kilometer. Det er vel maks vei å orke å reise. Så skriver dere e-postadressen deres. Aktiverer varsel. Og trykker på opprett varsel. Så vil dere se nye varslet er opprettet. Vis alle varslinger. Så ser dere har fått en ny her. Verigo Geocaches. Så når det dukker opp en sånn en i nærheten av der jeg bor, 3 mil, så vil jeg pinge inn en e-postmelding om det. Så enkelt og greit kan det gjøres. Takk for meg.